Jag såg det här värre. Girl. Klockan är 4:15 tror jag. Jag sov ju hos Camilla i några dagar nu. Alltså jag är ju helt rar på det där resevägen. Hjärnan min faller helt i smält när rutiner blir brutna upp och jag måste resa till andra städer och beräkna tid och ja, så att jag det helt att kom hit 4:45 och inte 4:15 är ett under. Men jag såg att banan tog väldigt kort tid så därför tänkte jag okej, men då har jag faktiskt tid. Jag har inte gått igenom höfte över vad vi ska igenom idag. Men som vanligt så snackar jag ju med dig när jag kommer hem. Alltså, jag är så nedstämd för det. Jag låg i sängen klockan 4 idag. Så jag har inte spist någonting. Och, nej, men jag vaknade sånn 2:30. Jag och Camilla var ute igår, men vi drack inte så mycket till att jag skulle bli liksom hangover, för det är jag inte. Jag sov i sånn 12 timmar. Jag känner att jag kunde sova till 12 timmar till. Så lei å ha det sånn, aldri utvilt. Så jeg hadde ikke noe lyst til å dra hit i dag. Så jeg er stolt. Jeg føler forresten litt for å bruke denne nettet her i dag. Gjemmer meg litt. Herregud, det blir bare mørkere og mørkere for hver dag som går her. Men herregud, så fint Oslo er nå. But I have great news. Jeg skal ta det når jeg kommer. Hello, guys. Da er jeg tilbake with some good news. Jeg har fått advance. Jeg skulle jo bli ringt opp for onsdag, og jeg skulle også bli ringt opp for onsdag der igjen. Så når jeg tok an på det i dag, etter timen over, så han bare, ja, kanskje jeg skal gå og ta en utredning fra ADHD. Men ja, nå har jeg fått advance, og ble litt sånn, for det var en som skrev bare for litt siden på den forrige videoen om at du kommer til å bli skallet av advance. Du blir i hvert fall skallet av advance. Den skrev sånn, ja, så du burde holde deg på Ritalin, liksom, fordi den gir deg mer hyperaktivitet også, eller den gir et eller annet og sånn. Men det fungerer jo forskjellig. Medisin fungerer forskjellig på personer. Så kan han... veldig søt boks. Så det kan hende at det er annerledes hos meg. Med advance enn det er. Men ja, jeg er klar over det med håretap-greiene. Og jeg kommer til å være veldig påpasselig. Oh my god! Kan man si at dette var veldig søte piller? Det er de søteste pillene jeg har sett. Jeg har Ritalin min her et eller annet sted. For jeg spurte han sånn, hva skal jeg gjøre med Ritalin? Skal jeg levere det tilbake på apoteket? Så han ja, men behold boksen litt til. For det kan hende at du har lyst til å gå over på Ritalin igjen etterpå. Så ja, det blir spennende å se. Jeg har lest mye positivt om advance, og at det er mange som har gått på Ritalin, men som har gått over til advance, så føler jeg at det fungerer mye bedre. I dag... Ser arket mitt sånn her ut? I dag så var det vi hadde om egentlig. Kaos og kontroll. Det er jo noe man har mye av i livet. Og da, jeg likte veldig godt den timen her, for vi lærte jo selvfølgelig noe, men det var kanskje sånn 45 minutter med innhold hvor vi, hvor liksom psykiateren og psykologen hadde snakket og liksom lærte oss litt ting og sånn. Og så var det også 45 minutter med at vi gikk rundt bordet mange ganger over hva slags kaos vi har i livet vårt, da. Så da var det jo veldig mange som snakket om hva slags kaos de hadde i sitt liv. Snakket jeg om hva slags kaos jeg har i mitt liv. Og så liksom kom vi med tips og triks til hverandre, og ja, jeg følte at den timen her, den ga meg veldig mye. Og jeg tror ikke, åh, jeg har lyst til å begynne å grine, men når man på en måte... Jeg fikk jo ADHD i en ganske ung alder. Jeg var heldig å få det i en ung alder. Men jeg fikk ikke noe særlig behandling for det. Jeg fikk medisiner, liksom. Jeg kan ikke huske at vi var inne til timer hvor jeg snakket om ADHD, og jeg fikk hjelp til å bearbeide, til tips og triks og sånn. Så jeg følte meg på en måte, nå i voksen alder, så føler jeg på en måte at jeg var et udiagnostisert barn, fordi jeg sleit så fælt, og jeg fikk ikke gjøre noe med det. Og det å på en måte vokse opp til den alderen jeg er i nå, veldig mange av de på kurset også har fått diagnosen i en sen alder etter de er voksne. Og det å gå med en ubehandlet ADHD, det er veldig traumatisk, og det er ødeleggende. Gjennom hele livet mitt så har jeg vært hun klovnen i klassen som ingen kom til for råd, eller tips, eller noe særlig omsorg, eller jeg var aldri en person folk ville ha med på prosjekter. Rett og slett fordi jeg hadde ubehandlet ADHD. Jeg husker ikke om jeg var åpen om diagnosen, men det var jeg helt sikkert. Jeg tror jeg var det. Men at jeg sa det veldig sånn cash og sånn, jeg hadde ADHD. Og jeg ble aldri tatt seriøst fordi jeg hadde ADHD.
ikke det at har du ADHD teit, men fordi ADHD, jeg skjønte ingenting på skolen, jeg fikk aldri hjelp fra lærere, og jeg fløy ut og inn av klasserommet, og jeg sa mye teite ting, og jeg ble fort sint og fort irritert, og jeg kunne kaste ting i veggen, og jeg dreit i alt og alle på en måte, samtidig som at jeg ville passe inn, og jeg bodde hjemme med en syk alenemor, og det var alt på hjemmebane, og på en måte når du har vokst opp sånn, at det aldri noe som tar deg seriøst, eller jeg bare en birolle i alles liv. Jeg tror aldri på det når folk sier noe snilt til meg, eller kommer med positiv feedback på ting jeg gjør, når dere skriver ting, jeg tror ikke på det. Ja, det er jævla trist at det har blitt sånn. Men når jeg sitter på det her kurset, sammen med 10 andre som har hatt det veldig likt, så gjør det noe med en. Og når jeg forteller, og når andre forteller, folk kjenner seg igjen i meg, og jeg kjenner meg igjen i alt de andre gjør. Dette med at det kan ta 2 uker bare å dra på postkontoret for å hente en pakke. Pakken min blir snart sendt tilbake. Jeg skal teste noen sånne greier. Betale ting i nettbanken. Rydde. Og så når jeg først setter meg ned for å jobbe, så tar jeg igjen alt det tapte, fordi det er alt eller ingenting. Det er en så ekstrem tilhørighet jeg føler på, og jeg føler meg ikke gal lenger. Og det er en veldig stor følelse å kjenne på. Jeg har alltid liksom, men altså mennesker med ADHD er veldig forskjellige. Du har mange som har struktur fordi de må ha det. De har mapper på alt, de har skuffer på alt, de har faste plasser hvor de henger ned. Men det er fordi at de har jobbet lengre med det enn hva jeg har. Så de har lært seg opp sånne ting. Så jeg får inspirasjon og jeg får håp på at jeg også kan bli bedre. Jeg kan også finne mine måter å leve med det på. Hver gang jeg er der, altså, så popper det alltid opp noe. Og så er det sånn, herregud, sånn er det for meg. Og er det ADHD? Jeg har lyst til å bare lese dette her for dere. Og jeg har også lyst fremover til å i slutten av de videoene her gå gjennom øvelsene som jeg skal gjøre hver uke. Vi får hver uke en ny øvelse som vi skal gjøre. Sånn at jeg kan bruke stoffet jeg har her til å hjelpe dere også. Men jeg har lyst til å lese det her veldig kjapt, fordi det kan hjelpe deg med ADHD. Det kan også hjelpe deg som ikke har ADHD, men som har noen rundt deg med det, så du får en bedre forståelse for det. Alle som trener mindfulness, det er det her jeg snakket om, dette med at man dusjer og at man overtenker alt man gjør, og man liksom, hvor føler jeg dette? Hvordan er ryggen min når jeg sitter sånn? Hva føler jeg hardest i gulvet av venstre eller høyre fot? Liksom sånne der ting. Alle som trener mindfulness har opplevd at man av og til føler seg sliten, eller at man rett og slett ikke føler for å gå i gang med å gjøre øvelsene. Man kan føle seg trøtt, stresset, rastløs, eller man bare føler med hele seg at man ikke er klar for oppmerksomt nærvær akkurat nå. Man vil mye heller koble av med et TV-program, surfe på PC-en eller gå ut og shoppe. Denne uken skal vi øve på å bli oppmerksomhet på akkurat denne indre motstanden mot å forholde seg aktivt til noe. Når man har ADHD kan man ofte reagere på motstand gjennom å gi etter for den, gi blaffene og gjøre det man vet er aller best funksjonabelt i lengden, og heller velge å gjøre noe som er enklere eller mer belønnende der og da. For eksempel, du skal sette deg ned for å gjøre leksene, men du vet at du har en sjokolade i kjøleskapet. Du tenker til deg selv at, hvis jeg leser 4 sider, så skal jeg gå og belønne meg selv med den sjokoladen. Men under mens du leser, så kjenner du at, dette begynner å bli kjedelig. Ok, jeg skal få sjokoladen i slutten av denne her i stedet. Jeg skal ikke lese 4 sider, jeg skal bare lese 1. Og det er den motstanden vi skal drive og jobbe med nå. Vi skal hang in there, liksom, da. Vi skal, ja. Dessverre fører dette ofte til at man havner i en negativ spiral, der det blir mer og mer vanskelig å ta tak i det som er krevende, og der det blir lettere og lettere å vike unna i tanker eller handlinger. Altså, hvis vi fortsetter å gjøre dette med at jeg skal bare lese denne ene siden her i stedet for disse 4, så kommer man inn i en negativ spiral, da, og det blir vanskeligere å gjøre motstand. Gjennom å være oppmerksom på å lære oss å gjenkjenne denne indre motstanden, blir det lettere å utfordre motstanden og gjøre det som faktisk er mest lurt i situasjonen. For eksempel så fikk vi jo første uke en oppgave hvor vi skulle, når vi skulle ta hudrutinen vår for eksempel, eller når vi skulle vaske fjeset, så skulle vi kjenne etter med vannet, ikke sant? Og hvordan føles vannet på huden min når jeg vasker ansiktet? Og så kunne jeg plutselig bare, gjør jeg dette riktig, eller gjør jeg det ikke? Så kan jeg plutselig ta meg selv i, nei, jeg må fortsette med dette her. I stedet for å bli skuffet for at jeg bare, gjør jeg dette riktig? Så skal jeg klappe meg selv på skulderen og si, bra, du fant ut av raskt at du kom helt ut av spor, og at du hentet deg selv inn igjen. Og jo mer man på en måte tar seg selv i, oi, nei, vent, nå må jeg fortsette her.
jo lettere blir det å holde konsentrasjonen. Den kommende uken skal du bruke oppmerksomt nærvær i situasjoner der du oppdager at du føler motstand mot å gjøre saker og ting. Når du oppdager at du blir rastløs eller kjeder deg, eller om du opplever andre negative følelser i forbindelse med aktiviteter, for eksempel i forbindelse med øvelsene i oppmerksomt nærvær, så ros deg selv for at du har lykkes med å være oppmerksom på den følelsen her og nå. Forsøk å legge opp til å være nysgjerrig som en forsker ovenfor denne opplevelsen. Forsøk å fange og sette ord på den følelsen du opplever. Merk deg hvilke følelser den fører til kroppen, og hvilke tanker som kommer. Fortsett med å utføre aktiviteten og se hva som skjer med følelsen. Blir den sterkere eller svakere? Er det mulig å holde ut denne følelsen og fortsette med det du har bestemt deg for å gjøre? Så nå kan jeg si til dere at hvis dere nå i starten, når jeg begynte å lese dette, tenkte sånn, åh, dette blir drøyt, men jeg er interessert i å høre. Bra! Du gjorde det. Du kom deg til enden av det jeg leste. Vær stolt av deg selv. Og hvis man hopper ut, så kan man bare hente seg selv inn igjen. Og så har vi også fått, det her er jo typisk at jeg ikke gjør noe, men det er fordi klokka er 9:30 og jeg er trøtt. Vi har fått et arbeidsark som heter Kaos og kontroll. Definisjonen av kaos. Kaos er når ADHD-en gjør hva den vil med meg. Gjør hva den vil. Gå og hente en is. Ok, jeg har lyst på is nå. Jeg driter å lese. Da styrer ADHD meg. Definisjonen av kontroll. Kontroll er når jeg gjør hva jeg vil med ADHD-en. Nå prøver jeg ikke å si at bare fordi jeg har lyst på en is, så er det ADHD-en som snakker. Det ADHD-delen av dette her er at jeg ikke klarer å konsentrere meg videre. Jeg klarer ikke å holde ut, for det eneste jeg tenker på er denne isen her. Ja, et dårlig eksempel, men sånn cirka det da. Litt sånn som et barn fungerer. At når du er barn, så bare går du etter det du vil ha hele tiden. Du tenker, ah, rydde, må jeg rydde først. Det er litt det samme. Og her så står det i hvert fall 13 forskjellige punkt nedover. Og så står det, hvilke triks har du brukt til nå for å minske kaos og maksimere kontroll? Så for eksempel, tydelige, plasserte påminnelser. Er det noe jeg bruker for å huske på ting? Ja, jeg bruker kalenderen min for påminnelser. Der skriver jeg opp hva jeg skal de forskjellige dagene. Ok, da kan jeg skrive det. For det er et triks jeg bruker nå for å minske kaos og maksimere kontrollen min. Skrive lister, arbeid. Ja, skal ikke gå gjennom hele. Fordi da blir vi mer bevisst på hva vi faktisk gjør. Og vi kan også skrive opp ting som vi ønsker å bli bedre på. Eller som vi har lyst til å prøve for første gang. Neste uke så skal vi begynne med atferdsanalyse. Det blir spennende. Og her så er det som vanlig alle PowerPoint-presentasjonene, eller alle PowerPoint-lysbildene. Når det er rot og uorden, rotet skapes og øker hver eneste dag uten at man egentlig merker at det blir verre. Man henger ikke opp klærne sine på knaggene, men lar dem ligge på gulvet. Det er veldig typisk meg. Man lar oppvask og smuler ligge igjen på bordet. Det også er ganske typisk meg. Man lar papirer ligge og flyte uten å legge dem på plass, slash arkivere dem. Yep. Eller legge dem på plass, da kan jeg bare samle alt sånn, og så bare slenger jeg det i en skuff, og så vet jeg ikke hva slags papirer som ligger i den skuffen. Man tar med seg nye ting hjem uten å gi dem et hjem. Som for eksempel da man var kid og tok med seg en veldig fin stein ute på vei hjem, og så bare blir den liggende i gangen. Man tar seg ikke tid til å finne et eget oppbevaringssted for aviser og post. Mm-hmm. Matvarer kan bli stående på benken for eksempel, eller ja, i stedet for å organisere det i tørrvarer i hyller for eksempel. Til slutt føler man seg overveldet av det hele, at man unngår å forholde seg til det hele. Og man velger kanskje ikke gå hjem, men ser kanskje på TV eller surfer på nettet i stedet for. Man velger kanskje ikke å gå hjem. Viktige papirer, det man ikke ser, finnes ikke. Sånn var det da jeg hadde litt økonomisk trøbbel for 5-6 år siden. Da bare kastet jeg regningene, og da hadde jeg ikke noen regninger plutselig. Heldigvis har jeg blitt bedre med penger. Man vil gjerne ha papirene foran seg. Om jeg ikke ser dem, glemmer jeg dem. Men de forsvinner i det generelle rotet. Regninger forblir ubetalt. Prosjekter blir glemt. Man satser på å stole på hukommelsen. Der er jeg veldig dårlig. Jeg tenker sånn, ja, men det, herregud, det husker jeg jo. Det er jo bare om en halvtime. Og så 3 dager senere, åh, faen, det var det, ja. Om jeg legger dem i en perm/plastlomme, så kommer jeg til å glemme dem. Ikke sant? Det er det man lett tror. Man har alltid for mange ting på gang. Dårlig øyemål. For eksempel om det er plass til mer i kalenderen, man tenker bare, jeg kan bare skvise inn en liten ting til. Impulsivitet gjør at man takker ja til nye aktiviteter uten å sjekke om man virkelig har tid til å avse. Dette er noe jeg har sluttet med. Jeg sier alltid, jeg må se det an. Eller jeg har veldig lyst, men jeg må se det an. Men det handler sikkert om depresjonsdelen av meg, som bare er vant til å vite at det er ofte jeg ikke har kapasitet, eller det er ofte jeg ikke har energi til å fullføre det da. Så tid, det har jeg massevis av. Fordi her, det her er ikke en del av meg hvor det står
Døgnet har ikke nok timer, og uken har ikke mange nok dager. Dette er jo veldig de med ADHD som er drevet av en sånn motor. Og den motoren her, den kommer jo hos meg når jeg vet at jeg har en deadline på noe om en uke. Men på den sjette dagen på kvelden der, så gjør jeg alt. Og da klarer jeg det, som regel å bli ferdig med det. Men da er jeg jo kjempe utmattet etter hvert. Og hadde jeg hatt dritmye, så hadde jeg bare gjort alt. Og så har jeg bare lyst til å gjøre denne lytteoppgaven sammen med dere. Og det er at hver dag så er vi inne på SoundCloud, er det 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 heter? Så skal vi se om vi finner det. Ok, er dere klar? Da er det først en som skal fortelle litt hvorfor vi gjør dette, og så skal vi gjøre oppgaven rett etterpå. Tilsammen tar det 5 minutter. Følelsene setter farge på livene våre. Noen dager kan være lyse, mens andre dager kan være mørke. Ofte lar vi følelsene få veldig stor makt over livene våre. Vi jager etter lykke og flykter fra ulykke. Av og til gjør vi dette i så stor grad at det blir vanskelig for oss å holde ut det å oppleve negative følelser. Den beste måten å håndtere negative og smertefulle følelser på, er å finne den riktige holdningen til dem. Følelser er en del av våre opplevelser og vårt liv, enten de er lyse eller mørke. Det beste vi kan gjøre er å konfrontere dem og være villig til å ha dem, men også å være villig til å gi slipp på dem. Å gi slipp på en følelse er ikke det samme som å fortrenge den eller kjempe imot den. Å gi slipp på en følelse er å unngå å henge seg opp i den, og heller la følelsen følges av andre følelser på en fleksibel måte. Om man kjemper imot og vegrer seg for å akseptere smertefulle følelser, vokser de seg sterkere og blir mer varige. Denne øvelsen dreier seg om å se følelsen og å akseptere den, som en bølge som kommer og går som den vil, og som vi ikke kan skynde på eller stoppe. En bølge som vi kan velge å surfe på i stedet for å la den skylle over oss. Det er den første, så hver gang vi har en øvelse, så er det alltid en dame som liksom forteller litt først, og så er det en mann som leser inn øvelsen. Og da starter alltid øvelsen med et pling, og så avsluttes den med et pling. Her står det at lydfilen er 3 minutter og 55 sekunder. Er dere klar? Sett dere til rette. Her skal vi føle på ting. Sett dere til rette, og vi får ofte beskjed om at vi kan lukke øynene, for det skal tydeligvis hjelpe. Sett deg til rette i stolen. La ryggen innta en rak og verdig holdning, og plasser fotsålene i gulvet. Om du vil, kan du lukke øynene. Observer den følelsen du har akkurat nå. Jeg vil bare si kjapt at nå skal jeg jobbe med konsentrasjonen min. Og jeg pleier å falle ut når jeg gjør disse øvelsene, fordi jeg kjeder meg, for jeg synes det er kjedelig, selv om det varer 4 minutter. Så nå skal jeg ta bruk i den øvelsen som vi skal gjøre denne uka her, om at jeg skal alltid hente meg inn igjen, og jeg skal holde ut, jeg skal klare hele øvelsen. Er du kanskje lei deg? Sint? Eller kjenner du en behagelig følelse? Er du stressa? Eller rolig? Iblant kan det være flere følelser til stede samtidig. Da kan man bestemme seg for å observere en av dem. Gi deg tid til å finne den følelsen. Hvilken følelse sitter du med nå? Jeg kjenner på en behagelighet. Stresser ikke. Ikke lei meg. Bare en behagelighet. That's it. Det kan være vanskelig å få tak i følelsen sin, og da kan det hjelpe å konsentrere seg om den fysiske siden ved følelsen. Hvor og hvordan kjenner du den i kroppen? Murrer det i magen? Trykker det over hodet? Brenner det bak øynene? Eller er du stiv og spent noen steder? De tankene som kommer, lar du bare være. Ikke bry deg om dem. La dem bare passere. Legg merke til at det er en tanke. Og vend så tilbake igjen for å observere følelsen din. Hvor sterk er følelsen din? Forandres styrken i den?
prøv å ikke stå imot den eller undertrykke følelsen. Åpne deg for den uten å dømme eller vurdere. La opplevelsen av følelsen være som en bølge som du har mulighet til å surfe på. Surfe? Som jeg henter meg inn igjen. Legg merke til at du ikke er følelsen din, og at du ikke nødvendigvis behøver å handle ut fra følelsen din. Gjennom å surfe oppe på følelsen, vil du merke at den kommer til å variere i styrke, og at den etter hvert kommer til å avta. Når bølgen har avtatt i styrke, kan du avslutte øvelsen i din egen takt og åpne øynene. Pling. Pling. Ingen pling. Ok. Jo, der kom plingen. Hvordan synes dere det gikk? For meg nå så gikk det bedre fordi at jeg følte at det var så mange som ble med meg her. Men å gjøre øvelser som det her kan være alfa og omega for veldig mange da. Mindfulness er veldig viktig for egentlig alle, men mest for oss med ADHD. For det med å være oppmerksom på her og nå er som regel veldig vanskelig for oss. Så ja, dette her er en øvelse som jeg skal gjøre hver dag i 5 dager til neste gang. Fikk vi 2 øvelser? Vi pleier jo å få 2 lekser. Ja, det er vel den der her da, arbeidsarket. Som jeg lurer på var lekse nummer 2. Jo, og så er det jo den her, ja. Øvelse oppmerksomt nærvær, not in the mood, heter den. Dette var at man skal, jeg er ikke i humør til å gjøre lekser. Ok, jeg må bare gjøre det. Jeg må stå i det. Ok, er det en deal? Skal dere prøve å tenke det, mine ADHD-kompanjoner? At når dere kjenner sånn, nå orker jeg ikke mer. 5 minutter til. Bare som når du driver med styrketrening eller jogger deg en tur. Du kan alltid presse deg lenger. Altid, alltid, alltid. Yes. Men det var egentlig det jeg ville si. Jeg kommer til å filme i morgen, når jeg tar min første advans. Og så deler jeg mine tanker med dere. Ok? Det kan være vanskelig å få tak i følelsen sin, og da kan det hjelpe å konsentrere seg. Ja, god morgen. Klokka er 12:15, og det er cirka 2 timer siden jeg tok medisinen. Jeg sto i dusjen, og så sier jeg til meg selv sånn, jeg føler meg egentlig litt mer kvikk. Nei, vent. Det er sikkert fordi jeg er i dusjen. Dumb bitch. Men jeg har vært forberedt i noen dager på at det er i dag jeg skulle vaske håret, sånn at det var ikke så tiltak å dusje. Så derfor så tror jeg det gikk bra. Det jeg føler med, nå vet ikke jeg, og det her husker jeg, sånn var det med Ritalin nå, eller med Ritalinen, da jeg tok den for første gang, så var jo psykiateren veldig sånn, husk at det er placebo, kan være placebo i starten, og den er ikke nødvendigvis sånn du tror den er. For de første dagen jeg brukte Ritalin, jeg vet ikke om dere husker det, men da ble jeg veldig aktiv. Jeg rydda hele kjøkkenet, jeg rydda rommet mitt, og jeg rydda overalt, og vaska benker, og ikke sant. Jeg føler litt på den samme følelsen i kroppen, men jeg lar meg ikke lure lenger. Jeg tror det er placebo. Jeg føler meg, jeg vet ikke. Jeg føler meg våken. Jeg har ikke like lyst til å legge meg i senga. Jeg har mer lyst til å jobbe med Sims-videoen. Jeg har sendt synopsis til et samarbeid. Jeg har svart på en mail, og jeg har fakturert. Og klokka er 12:15. Og det er bra for å være meg. Det høres helt fucka ut, og jeg har jo også en jobb hvor jeg starter 9 noen ganger, sånn at jeg vet jo hva det vil si å få til mye innen 12:00. Men på dager som det her da, så har jeg klart å gjøre mye frem til nå. Nå så tenkte jeg skulle ta resten av hudpleierutinen min. I dag så har jeg ikke veldig mange planer som vanlig. Jeg skal redigere Sims-videoen, skal prøve å bli ferdig med den til Camilla er ferdig på skolen, fordi Camilla har begynt på skole, og jeg er så stolt av henne. Hun har begynt på hudpleie, så hun lærer masse om hud, og hun lærer hudpleie, og hun lærer voksing, og hun skal lære bikinilinjevoksing, og leggvoksing, og
eyebrow lamination og vippeløft og liksom the whole shedding. Og hun bare sånn, ja, så kan det hende vi har sånne kvelder, eller så skal vi ha sånne kvelder hvor vi skal liksom prøve på venner. Og så hun spurte meg, og hun skal kjøpe seg en massasjebenk som man kan, hun kan ligge og ha kunder på etter hvert og sånn. Og jeg bare, my girl, I'm so proud. Teacheren pleier å blande inn i fuktighetskremen, fordi, eller egentlig så har jeg jo brukt den som en spot treatment, som dere vet. Men nå så har det ene serumet blitt tomt, og da har jeg plass til et nytt serum i hele fjeset, og da vil jeg jo bruke tea tree. Jeg synes det er så gøy, fordi i natt så våkna jeg og hadde den kvisa her, av en eller annen grunn. De kommer så sykt fort, i hvert fall i det området her med hemorrider og alt det, hormoner heter det. Og så bare tok jeg en tea tree dråpe her, og nå så er det bare rødt. Nå er kvisa borte. Altså, så sykt. Men jeg har faktisk lyst til å dra til legen for å sjekke om jeg har balanse i hormonene mine. Fordi, I don't think so. Eller det kan man jo ganske tydelig se. For dere ser jo panna mi. Der er det en rød. Og det er fordi at når jeg først får en kvise, så tar det liksom 3 uker nesten før det fader. Panna mi er kvisefri. Og den er glatt og soft. Og hadde ikke vært for de der jævla hormonene mine, så hadde jeg jo vært sånn i hele fjeset. Men huden min kjemper ekstra rundt her, for det er jo hormoner. For jeg spiser jo, altså jeg har jo, spiser jo matkasse hver eneste dag, så jeg spiser jo masse grønnsaker. Og jo, forresten, så var det en person som kommenterte i forrige video at jeg ser at du har tatt av deg litt. Er det på grunn av Ritalinen? Jeg hadde matlyst på Ritalin, så jeg hadde kanskje 80% matlyst på Ritalin kontra ellers. Det som er greia, og som jeg er helt overbevist om, er at det var p-pillene som gjorde meg sulten. Jeg har hele livet hatt veldig høy forbrenning. Jeg vet at forbrenningen blir dårligere med alderen, I know, men det finnes fremdeles folk som er 50 år høy forbrenning. Jeg har alltid vært en veldig småspist person. Altså, jeg har vært litt undervektig, men jeg har ikke vært usunn, fordi jeg alltid har likt å spise. Jeg har alltid vært flink til å spise, men jeg har alltid vært småspist. Jeg har liksom spist ofte, men jeg har spist kanskje ikke dritsvære porsjoner da. Og jeg begynte jo på Ritalinen sånn 2 uker etter jeg sluttet på p-pillene eller et eller annet sånt. Så denne matgreia, den skjedde før jeg begynte på Ritalinen. Det er derfor jeg er så sikker. Jeg synes det er ubehagelig at noen ser på kroppen min, og det er greit at du tenker at kroppen min har forandret seg, men å skrive en sånn offentlig kommentar, spør meg heller privat i DMs eller noe, fordi jeg synes det er ubehagelig. Jeg synes det er freaky. Slutt å kommentere på andres kropper, og heller spør spørsmålet indirekte. Hei, lurer på om matlysten din har blitt redusert av Ritalin. For eksempel, i stedet for deg, jeg ser du har tatt av deg en hel kilo. For alt du vet, så kan jeg være syk, liksom, av andre grunner. Så å få sånne spørsmål er ikke gøy. Men jeg skal i hvert fall lage meg litt frokost. Ok, dere, men det var videoen. Jeg skal jo ta det vanlig en hel uke nå, frem til neste terapitime. Så da skal jeg oppdatere dere på hvordan det har gått frem til da. Og så snakkes vi i neste video. Hej då!